President, Høyre i regjering jobbet bevisst med pengespillproblematikken for å styrke arbeidet for å beskytte nettopp sårbare spillere. Og det har blitt gjennomført en rekke tiltak for å styrke denne forebyggingen, som markedsføringsforbud og forbud mot betalingsformidling. Og omfanget av pengespillproblemer har hatt en markant nedgang, og det pekes på at de tiltakene som er gjennomført er en av de viktigste årsakene til det. President, Høyre vil fortsette å føre en ansvarlig pengespillpolitikk, men vi mener at forslaget om DNS-blokkering ikke er veien å gå. Proposisjonen omtaler at en DNS-blokkering ikke kan forventes å stanse pengespilltilbudet uten tillatelser i sin helhet, og det er en underdrivelse. Det er langt enklere å omgå en DNS-blokkering enn det proposisjonen gir uttrykk for, også for de som ikke har høy teknologisk kompetanse. Bruk av VPN eller apper som er installert på en telefon eller et nettbrett vil ikke nødvendigvis være avhengig av en spesifikk internettadresse. I stedet vil for eksempel appen kunne bruke nettadresser som er bakt inn i koden, og disse vil kunne endres ofte. DNS-blokkering fremstår rett og slett som et informasjonstiltak. I prinsippet i en rettsstat tilsier at tiltak fra myndighetene bør være så lite inngripende som mulig, og at forebygging og informasjonsarbeid bør kunne gjennomføres på andre og bedre måter enn ved å tillate DNS-blokkering. President, komiteen har fått mange innspill i arbeidet med denne saken, og jeg har stor forståelse for at det er et ønske om å gjøre mer for å forhindre pengespillproblemer. Det er et ønske som Høyre deler, og vi vil fortsette å jobbe for å styrke dette arbeidet. Pengespillproblemer gir store og alvorlige konsekvenser både for den det gjelder og for familiene og de nærmeste, og kan også få konsekvenser for jobb og arbeidsliv. Dette er noe vi tar på alvor. Men president, proposisjonen tydeliggjør også som proposisjonen også tydeliggjør, for at et pålegg om DNS-blokkering skal kunne gis, må hensynene som taler for at pålegget gis veie tyngre enn ulempene det vil medføre. Og her er vi ved kjernen til at Høyre ikke støtter denne innføringen. Alle aktører som har uttalt seg og som jobber med teknologi, med internettilbydere og også juridiske miljøer er negative til forslaget. De legger særlig vekt på at DNS-blokkering medfører utfordringer for personvernet og for informasjonsfriheten, samt at en slik blokkering rett og slett krøller med internets funksjonalitet. Datatilsynet viser til at en DNS-blokkering på generelt grunnlag utfordrer internets funksjonalitet, og at det er en stor fare for at DNS-blokkering også vil omfatte lovlig informasjon. Datatilsynet påpeker også at å forhindre brukere å få tilgang til lovlig informasjon også vil kunne gi et personvernproblem. Og det er litt forunderlig at regjeringen ikke lytter mer til Datatilsynet og de som har størst ekspertise på teknologi, datatilsikkerhet og personvern. President, vi håper at regjeringen vil gjøre det i større grad fremover, og Høyre støtter derfor sekundært Venstres forslag som er fremmet i denne saken i dag.